Smiler, glad for at jeg fikk være med. Tja, tja, tja. Egentlig ble det en drittøkt. Det var litt kjipt. Ja, det gikk seint og ble liksom ikke så mye. Dette er det jeg mener når du spør meg hvorfor skal jeg slå dit vinteren. Det er for at sånne økter kjører jeg aldri. Derfor har jeg muligheten til å slå dit. Verdensklasse. Jeg tror ikke det er noen som er. Da mener han er en av de aller beste i verden. Det at jeg ikke går etter følelse, jeg går etter hva jeg ser. We'll be right back.
Det jeg nå gjør er helt annerledes, og det er helt annerledes enn det jeg har gjort egentlig noen gang tidligere. Jeg trener nå et sted mellom 12 og 15 timer i uka. Det er cirka på ungdomsskolenivå, sånn mengdemessig. Jeg har ikke langturer, så jeg har veldig mange minutter i løpet av de 12-15 timers treningsuken, og har veldig mange minutter i høy fart. Jeg kombinerer dette med en annen hardøkt, som handler om å pushe så hardt jeg overhovedet klarer i 3 minutter. X antall ganger etter hverandre. Jeg vet ikke om det funker. Hakke peiling, det finner vi ut 3. mars. Men jeg konkluderer med at en stor endring er det eneste veien jeg kan ta. Både for motivasjon i treningen, troen på det han driver med, se progresjon. Jeg lå du får igjen for 10 ganger 1. Det er spennende å se. Det å kjøre så knallhardt med å gå langt og lenge ute, så opparbeider jeg meg en styrke over disse ukene som jeg ikke ville gjort ved annen tid på trening. Jeg gidder ikke å gi meg, og jeg skal uansett vise at det handler om å kjempe på det jeg har gjort før. Jeg har kjempet for dette individuelle gullet mitt hele karrieren, og det kommer til slutt, ikke sant? Nå har jeg en siste kamp her som jeg skal prøve å overvinne. Han har vunnet VM-gull før, og da skal vi prøve å vinne VM-gull igjen.